Vi har, som dere vet, fått en ny regjering og også en ny miljøvernminister, Helen Bjørnøy. Vi kan se et bilde av henne. Og det som er artig er at hun er her i studio også. Velkommen hit, Helen Bjørnøy. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Kan vi se bildet av Helen Bjørnøy en gang til? Ja. Ja, vi får bare godta det. Det er så bra vi får det. Det første du skal gjøre som miljøvernminister er å sette i gang resirkuleringskampanje og brette melkekartonger. Ja. Det skal du. Og det åpner også. Du er veldig, veldig sterk. Ja, ganske. Du er veldig, veldig sterk. Det er veldig flott. Hvor mange får du opp i en melkekartong? 43. 43, ja. Det er veldig bra. Du, jeg har en å... Helen Bjørnøy, kjempebra. Jeg har en overraskelse til deg. For du skal nødt til å få nå overrukket nøklene til miljøvernministerens kontor. Ta imot avtroppende miljøvernminister Hareide! Knut Arild Hareide! Velkommen. Det er stor glede for meg å få lov til å overlevere nøklene. Ja. For det du har med deg nøklen du, festet i en ballong, det er veldig lurt. Så slipper du bære det tunge nøkkelkortet. Ja, det er veldig lurt. Ja. Har du noe du har lyst til å si til Helen Bjørnøy nå, når hun overtar? Ja. Sett i gang nå. Ja. Det var det? Ja. Ja. Hva har vært den vanskeligste jobben som miljøvernminister? Har det vært gasskraftsaken? Nei, ikke gasskraftsaken. Hvilke sak har vært vanskeligst? Tyngdekraftsaken. Tyngdekraftsaken, ja. Tyngdekraft har blitt så sterkt å bare dra ned og bare dytte meg ned. Og... Gjør det, ja. Jeg skjønner. Det er veldig slitsomt. Men du, da skal vi nå foreta den høytidelige overleveringen av nøkkelkortet. Jeg tar av nøkkelkortet fra ballongen din, ja. Så blir det lett for deg. Vær så god, Helen Bjørnøy. Gratulerer. Hva er det her for noe? Og ballongen drar opp! Den er ikke så sterk, den Helens ballongen. Det er ikke noe problem. Det går veldig, veldig bra. Det går veldig, veldig bra. Hareide,